Jonathan Braut Brunes, hjertelig velkommen til Strømsgodset. Tusen takk for det. Hvordan føles det å sitte på Marienlyst i mørkeblå drakt? Føles selvfølgelig bra. Stort å være her nå. Gleder meg til å komme og signere lenge, og gleder meg til å komme igjen. Hvorfor valgte du å komme hit? Det er en store klubb. Trenere så virker det å ha veldig tro på meg. Jeg sitter med, jeg spiller mye. Og har fått et veldig bra inntrykk. Og ja, det er litt sånn, når du snakker om aktuelle klubber, du får høre en klubb og kjenner med en gang at det dirrer litt i magen, så er det fort, da var det valget lett. Du fikk jo kjenne på litt eliteseriefotball med Lillestrøm i fjor. Nå har du spilt i start i vårsesongen. Toppskårer i Obos-ligaen med 12 mål. Det har vært en fin vårsesong for deg? Ja, ting har fungert bra. Laget i start var bra og til tide. Altså, det var gode spillere der som satte meg opp i bra posisjoner, så det gjorde at jeg kunne skåre mål. Og ja, det var litt sånn smårusk med skader og sånn, men det var bra. Hva er det du føler selv at du kan tilføre Strømsgodset? Nei, det er mål først og fremst. Målpoeng, altså skåring og assist. Jeg kommer til å gi alt hver gang jeg er ute på banen der og virkelig blø for drakta. Vi prater jo på vei inn her at du var ikke all verden med kjennskap til Drammen. Ikke vært det for mye. Hva er ditt forhold til Strømsgodset og Drammen? Nei, det er som sagt, som du sier her, jeg har ikke vært her så mye, men jeg sitter med Strømsgodset-kamper, og det er klart at det er en kule by, så jeg sier, og altså, når de kom på banen, så var det ikke så mye tvil, egentlig. Du har hatt litt, sjekket litt referanser, og hatt en prat med både Jostein og trenerne, BP Håkon, og hva sitter du igjen med etter første møte med dem? Veldig fine folk. Virker så det er en fine klubb. Åpen klubb der folk virkelig er glad i hverandre. Og ja, jeg tror at BP og Vibe kan være veldig bra for meg. Så fikk du kjenne litt på møte spillere nå, og kjenne litt på stemninga inne på administrasjonen der de fyller opp lokalet. Ja. Det var god stemning og mye latter, så det lover godt. Hvordan ser du på vår høstsesong nå? Vi har jo hatt en positiv start på sesongen, veldig god mai måned. Og så har det vært litt mindre skåringer nå den siste tiden, så det er kanskje noe du kan hjelpe til med? Ja, det er jo så klart. Jeg håper jo å bidra med skåringer. Og jeg skal gjøre alt jeg kan for å klare det. Så blir det mye tøffe kamper utover, så det handler om å bare være på tå og hev og gjøre sitt aller beste. Nok en gang, hjertelig velkommen. Tusen takk. Tusen takk.